Hei alle sammen, og velkommen til Subnautica Below Zero, og velkommen til Eline spiller spill og snakker om film. Oi. Dette var en veldig godt tidspunkt å starte sesjonen på. I dag så det premiere på Snøhvit og de 7 dverger på kino. Jeg har ikke sett den ennå. Men i den anledning så tenkte jeg vi skulle snakke... Aha, ikke oppi der man gjør det. I den anledning så tenkte jeg vi skulle snakke litt om hva som funker og ikke funker i en Disney-adopsjon. Og det det sikkert veldig mange som har forskjellige meninger om. Og det sikkert mange forskjellige meninger på hvilke filmer man liker og ikke liker av de som har kommet så langt. Men det det jo med all film, så vi får bare ta det med en klype salt mens vi snakker om det. De filmene som har kommet så langt har hatt det som blandet mottagelser. De fleste det jo filmer som har mye store budsjetter og skuespillere. Bra soundtrack, bra kostymer, bra CGI, alt det der. Men allikevel så det litt sånn hit and miss innimellom. Og hvorfor det? Jeg tror at dette har mye med å gjøre om historien egentlig trengte en film eller ikke. Og det jeg mener med det var historien egentlig ferdig fortalt? Eller trengte den litt mer? Og et godt eksempel på dette Løvenes konge-filmen. Jeg har sett den selvfølgelig, og da tenker jeg på remaken, ikke originalen. Jeg har sett originalen også, men den jeg snakker om nå remaken. Den var bare ok. Men jeg kom ut med en følelse av hvorfor trengte vi denne filmen. Og en av grunnene til at jeg kom ut med den tanken, var antageligvis at Løvenes konge-tegnefilmen en ferdig fortalt historie. Det var ikke noe grunn til at vi trengte mer informasjon der. Og grunnen til det igjen jo at Løvenes konge-tegnefilmen en utmerket leksjon i hvordan man skal fortelle en så kompleks historie egentlig i tegnefilmformat. Sånn at barn også skjønner det og med, og kanskje synes det litt skummelt. Men det gjør ikke noe, fordi det går bra til slutt, sant? Og det jo selvfølgelig basert på Hamlet, Løvenes konge. Spoilers, hvis ikke dere har skjønt det før nå. I så fall så lurer jeg litt på om du har sett Hamlet, fordi det ganske tydelig. Og hvis ikke du har sett Hamlet, så burde du se Hamlet, for Hamlet en veldig bra historie på teater. Men nok om det. Løvenes konge, superfin musikk. Animasjonen nydelig. Karakterene tydelige og elskverdige, og historien har en god begynnelse, en god midt og en slutt. Du sitter liksom ikke etterpå og tenker, men hva skjedde? Hvorfor skjedde dette egentlig, eller hva var grunnen til at noen gjorde sånn eller sånn, og hvorfor... altså det man kanskje lurte litt på var vel hvorfor Scar var så kjip. Men det noe både barn og voksne innforstått med, det vel at noen mennesker bare kjipe. Vi trenger ikke å vite så veldig mye om bakgrunnshistorien til alle for å vite at ja, mennesker kjipe innimellom. Og ja, det ofte en grunn til det. Men det så viktig å vite bestandig? Et spørsmål som Mufasa-filmen muligens gir oss spørsmål, eller svaret på spørsmålet for oss for, men nok om det. Løvenes konge-animasjonsfilmen gjorde nøyaktig det samme. Den la til litt ting,
Den la til en ny sang av Beyoncé. Den hadde flere dyr. Den hadde litt mer innhold, men det var liksom ingenting som var nødvendig å legge til. Den forbedret ikke historien på noen måte. Jeg håper dere skjønner hva jeg mener når jeg sier det. Det var liksom ikke noe sånn det forklarer litt mer øyeblikk. Som det for eksempel er i Skjønnheten og udyret. Skjønnheten og udyret er en adopsjon som er litt eldre enn Løvenes konge, men ikke veldig mye eldre. Og den er jo også basert på en veldig høyt elsket barnefilm. Men grunnen til at jeg svømmer litt rundt her nå, er fordi det er så sinnssykt mørkt. Jeg har glemt å ta meg lommelykt, egentlig. Men det er ikke den der. Hva er det jeg surrer rundt med? Ja. Så dette er det som skjer når jeg skal gjøre 2 ting på en gang. Ja. Skjønner videre. Tegnefilmen. Vakker. Flott musikk. Historien er fullverdig fortalt på en måte. Men litt sånn derre hva skal man si? Det jeg ofte lurte på da jeg var yngre, var hvorfor i all verden var noen så slemme mot udyret da han var liten, at de forvandlet ham til dette uhyret. Dette er noe de prøver å fikse litt på i den remaken som kom. For det første så er han ikke så ung, og for det andre så får vi et inntrykk av at han var faktisk en ganske kjip fyr. I den klassiske tegnefilmen så er det liksom hei, en gammel dame banker på døren hos en veldig ung gutt og spør om hun kan få lov til å komme inn sånn midt på natta. Han sier nei. Hun blir fornærmet og gjør ham om til et monster. I virkeligheten så hadde jo jeg egentlig gitt i hvert fall min datter kudos hvis en fremmed hadde banket på natta, hun hadde sagt nei og lukket døra. Det hadde vært helt riktig gjort. Vi skal ikke slippe fremmed inn midt på natta, i hvert fall ikke når vi er barn. Men dette får han altså da unngjelde for i tegnefilmen. Spillefilmen, han er voksen. Når heksen dukker opp. Han ydmyker henne på en måte. Og man får inntrykk av at han faktisk er en ikke veldig ordentlig fyr når han gjør alt dette. Det ga filmen mer, hva skal man si, kjøtt på beina. Og karakteren litt mer kjøtt på beina. Og dette fortsetter de med gjennom filmen. De snakker mer om hvorfor alle tjenerne også er forhekset. Hvor familien til Belle egentlig kom fra, hva som skjedde med moren hennes. Det er mer en sånn det er en mer forståelig grunn til at de blir glad i hverandre. Også i remaken. I tegnefilmen så er det jo litt sånn ok, han kidnapper Belle og låser henne inn i slottet sitt. Og så er begge to glad i bøker, og så blir de forelsket. Litt mer innhold i spillefilmen. Det samme kan også sies om Askepott-remaken. Litt mer innhold og litt mer Alien technology exhibits a data signature that strongly correlates with the previously recorded distress call. Interesting. I bet I can use this new data to identify where that call was coming from. Signal location uploaded to PDA. Alien Technology og Askepott, det krasjet veldig i huet mitt, men så nære nå. Jo, den har også mer Askepott, har også litt mer kjøtt på beina. Vi blir mer kjent med Prince Charming, som her har et navn for første gang. Hit, som de kaller den der. Og det var jo det er en
Prisha Kit, som de kaller den i den remaken av Askepott. Han, side note, blir spilt av samme fyren som spilte Robb Stark i Game of Thrones, og det var jo første gang vi fikk se han med hodet fortsatt festet til skuldrene etter Game of Thrones, og det synes jeg var litt trivelig den gangen, må jeg si. Men som sagt, I digress. Litt mer innhold i filmen, litt mer historie rundt alle karakterene, ikke minst Kate Blanchett sin onde stemor-karakter, som også er en veldig søt persekatt i remaken, som jeg selvfølgelig setter pris på som gal kattemenneske. Og litt sånn samme som i Skjøtnudere, du får litt bedre forståelse for hvorfor folk blir glad i hverandre og alt det der. Det var ikke spørsmål vi liksom tatt igjen med rundt Løvenes konge. Men så har du igjen på andre siden av filmer som ble litt rare skalaen. Mulan. Mulan-remaken, altså Mulan-tegnefilmen den er jo kjempebra, i min mening. Musikken er fantastisk. Hvis ikke du har hørt på Be a Man på Helsestudio, har du noen gang vært på Helsestudio? Og ja, historien var fullverdig. Den trengte ikke noe særlig mer informasjon. Men likevel, var klar for å se remaken. Jeg synes det var kult at de valgte å fokusere litt mer på sånn faktisk kinesisk produksjon eller skuespillere og medarbeidere i filmatiseringen, og at de hadde litt mer sånn martial arts og sånn i selve filmen. Men så gikk de for langt. Der la det til for mye igjen. I, som sagt, min mening, og en del andres meninger. Så der hadde du andre siden av skalaen. Løvenes konge la ikke til noe av betydning, eller det er rart å si verdi, men håper dere skjønner hva jeg mener. Skjønner Nudere Askepott, i min mening i hvert fall, la til akkurat nok. De filmene var ikke perfekte, de heller, for all del. Var ikke særlig begeistret for autotune-synginga i Skjøtnudere, jeg heller, hvis noen nå sitter og er sure fordi jeg ikke har nevnt det. Jeg husker det. Det var ikke bra. Å gå liksom fra, er det ikke Paige O'Hara da, som er stemmen til Belle i tegnefilmen, og så til autotune Emma Watson var a sobering experience. Og så kommer Mulan, der hvor plutselig Mushu ikke eksisterer lenger. Det er i stedet en sånn Phoenix som dukker opp innimellom og er mystisk. Musikken er stort sett tatt vekk. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Det er veldig kule slåsssekvenser, men også veldig mye slåsssekvenser som ikke gir mening. Hvis noen kan fortelle meg hvordan den hæren hun slåss mot, som liksom var basert seg på å være raske og lynangrep og sånne ting, hvordan de plutselig hadde en trebuchet på slagmarken. Hvis noen har noen god forklaring på det. Det rytterhæren som bare lynrask kommer seg fra sted til hesterigg, har plutselig en svær war machine med seg. I digress again. Ja, den funket ikke like bra, men den var ikke dårlig. Jeg bare der gikk det litt for langt igjen. I tillegg til at det var mye rart med kostymene, og dette her skulle være veldig sånn, her skal vi respektere kinesisk kultur, og så tar de inn ting fra feil tidsalder og ja, feil dynasti og ja, uansett. Så det er liksom skalaen, føler jeg. De filmene vi kan putte inn ellers her er Maleficent og Cruella, for eksempel. Som funker veldig bra
synes jeg, kanskje mest fordi de er i tegnefilmens originale univers, men de fokuserer ikke på hovedpersonene. Dermed så har de liksom muligheten til å gi oss en større, nyere historie uten å ta mye fra den originale. Maleficent er jo en, hva skal man si, en nytolkning av historien, fordi den går jo gjennom samme tidsperiode som Tornerose-filmen gjør. Men Maleficent er ikke ond på samme måte. Dermed så blir historien veldig annerledes. Cruella er jo en prolog, det skal komme en toer. Så vi får se om de gjør henne mer til den Cruella de vil vi kjenner der, med liksom Glenn Close sin maniske latter og sånne ting, hvis vi tenker på den originale spillefilmversjonen av 101 Dalmatinere. Men Cruella funket også veldig bra, synes jeg, på grunn av det at vi fortalte mer av en side av historien som vi ikke har blitt fortalt før. En annen film jeg har glemt å nevne, Aladdin. Aladdin føler jeg at havner litt mer i den kategorien som Løvenes konge. At vi trengte egentlig ikke den remaken. Det som er bra med Aladdin-remaken er at du får mer info om for eksempel, altså de prøvde å gjøre mye med Jasmine der, ikke sant? At hun får mer en sånn kvinnekampfortelling. Det er mer fokus på at det er faktisk en ganske kjip greie for henne, med tanke på at hun skal tvangsgiftes til den som faren og rådgiveren synes passer best. Som, rådgiveren er jo selvfølgelig Jafar, og Jafar mener jo til slutt at den som passer best er han selv om han er en ganske gammel mann, og Jasmine i tegnefilmen er 16. Det er sånn passe. Så de legger til litt sånn sanger og sånn rundt henne, som fokuserer litt mer på hennes kamp, og litt mer på Genie og hans liv før og etter. Men allikevel så var det sånn, jeg vet ikke. Jeg føler, som sagt, Aladdin, den lener litt mer mot Løvenes konge. Vi trengte ikke helt dette her, enn den gjør mot Askepott og Skjønnøydere. Så det blir, ja, det blir kult å se på denne, hva skal jeg kalle det, Eline-skalaen av hva som er en bra Disney-remake, og hva som er en dårlig en. Eller ikke dårlig, men skuffende er kanskje et bedre ord. Hvor Snøhvit havner. Havner den på vi trengte egentlig ikke dette her. Eller, nå skjønner jeg litt mer av historien. Eller, dette gjorde historien bedre. For det kan vi også si litt om Skjønnheten og udyret. De har jo endret på historien bitte lite grann ved å endre på alderen til udyret. Adam heter han vel egentlig. Det er også en digression, men jeg tror det er etter Frankensteins monster, for Frankensteins monster heter også egentlig Adam. Uansett. Snøhvit. Hvor havner du foreløpig mystiske film? Havner du i dette kunne de spart seg for, eller havner de i aha, nå skjønner jeg mer av Snøhvit og prinsen, og av en eller annen grunn den stygge dronningen som blir spilt av Gal Gadot, som jo er kjent for å være fryktelig stygg eller noe. Ja. Nei, jeg avslutter der. Takk for meg. Har dere noen spill dere tenker... Ja, oksygen er viktig. Har dere noen spill dere tenker at det hadde vært kult å se på i bakgrunnen? Så bare si ifra, så skal jeg se om jeg kan få det til. Har dere noen temaer, eller spesielle spillfilmer, eller et eller annet sånt dere vil at jeg skal snakke om? Si gjerne fra om det også. Hvis ikke, for meg, vi snakkes.